mesterkjøkken 97! Det er jævlig lættis, og det er jævlig god stemning. Alle bussen bare snakker med hverandre. Jeg anbefaler veldig folk å dra og melde seg på Russekuppen. Vi anbefaler neste års lyst til å være med på Russekuppen. Vi anbefaler neste års lyst til å dra på Russekuppen 2020!